Da skal vi se litt på hvordan vi kan lese inn en tekst som vi får Word til å skrive for oss. Nå står jeg i Sokrates, og da kan jeg starte opp Word online ved å klikke på Word-symbolet her. Da starter Word opp, og jeg kan starte et nytt dokument. Og i det dokumentet der kan jeg klikke her opp nå og lage et filnavn. Så hvis jeg nå skriver diktat der, så har jeg kalt filen for det. Den jeg lager allerede i OneDrive-en min. På det verktøybåndet mitt her oppe, så har jeg nå en knapp som heter dikter. I det jeg klikker på den her, så starter dikteringen med en eneste gang. Så nå gjør jeg det sånn at jeg klikker på den, og så stopper jeg den før jeg liksom skal forberede meg, for da får jeg et symbol her nede på skjermen. Så stopper jeg den der fordi at den starter lyttinga med en gang. Og så har jeg en tekst foran meg som jeg skal lese opp, og så få Word til å skrive ned for meg. Det er viktig at man for eksempel når man kommer til punktum, sier fra at man skal ha et punktum. Og man må lese veldig tydelig for at dette her skal bli veldig riktig. Men det kan nok også være sånn at man har behov for å gå gjennom teksten etterpå, så absolutt. Jeg prøver. Fotball er et lagspill som består av 22 spillere på en bane. Punktum. I en fotballkamp er det to lag med 11 spillere på hvert lag. Punktum. Det er en keeper på hvert lag. Og de to spillerne er de eneste som har lov til å ta ballen med hendene. Punktum. Sånn, da stopper jeg den der. Og da ser dere at her ble det vel veldig riktig alt som kom, men nå kan jeg selvfølgelig gå inn her og gjøre endringer på ting underveis her nå. Dette her kan være en grei måte hvis man har en historie å fortelle, og man da kan snakke inn dette her først, og så gå over teksten etterpå og eventuelt gjøre rettinger. Hvis jeg nå vil fortsette, så kan jeg bare gå på linjeskift her nå og trykke på dikter-knappen, og så fortsetter dette her å lese. Når jeg gjør det i Word Online og jeg kalte for diktat, så betyr det at nå er jo dette lagret, det som ligger her også. Den knappen for dikter, den er knyttet opp mot alle Microsoft-produktene, så det betyr at slik ser det ut i Word, men du har akkurat den samme muligheten til å diktere i for eksempel OneNote.